har vi et nytt eksempel på bruddenbrøk. Og i dette tilfellet så ser vi at vi har en brøk her og en småbrøk her i teller og nevner. Og vi ser at nevneren her er den samme. Så vi trenger ikke å gjøre noe voldsom faktorisering, for vi har funnet fellesnevneren for smånevneren uansett allerede, og den er lik x. Så vi har at fellesnevner for småbrøker, den er lik x. Så da har vi kommet til rett i punkt 3, at vi skal utvide brøken med fellesnevner for smånevnerne. Og hvis vi nå da tar med denne brøken ned, så betyr det når vi skal utvide brøken, nå skal vi gange hele teller med fellesnevner og hele nevner. Og i dette tilfellet her, så betyr det at vi skal gange med x. Og da betyr det at jeg får x gange x, jeg får x i annen, minus 4x. Og så får jeg her x delt på x, så det blir pluss 4. Og i min nevner så får jeg x i annen minus 4. Så jeg ganger bare med da denne fellesnevneren. Og da må jeg gange hvert ledd både i teller og i nevner med x. Så jeg får x gange x, x gange minus 4 og x gange 4 delt på x. Jeg kan kanskje skrive det sånn. Altså 4 delt på x gange x. Tilsvarende her, 4 delt på x gange x. Og da er det at jeg får x delt på x er lik 4, og dermed så ender jeg opp med det som jeg skrev i sted, altså x i annen. Minus 4x pluss 4 delt på x i annen minus 4. Da har jeg kommet så langt. Men jeg skal skrive denne brøken enklest mulig. Det er som regel det som står i oppgaven. Skriv enklest mulig. Og her er det da at jeg videre må forkorte teller, eller faktorisere teller og nevner for å se om jeg kan forkorte. Hvis jeg nå da ser på teller, så står det x i annen minus 4x pluss 4. Tester igjen om jeg kan bruke kvadratsetningene. Her står det jo x i annen minus, og 4x kan skrives som 2 ganger 2 ganger x. Og så står det pluss 2 i annen. Da har jeg altså x i annen og 2 i annen. Ja, da er spørsmålet, står det i midten som 2 ganger x ganger 2? Ja, det er akkurat det det står. Så her står det x minus 2 opphøyd i annen. Nevneren min er x i annen minus 4, som er lik x i annen minus 2 i annen. Jeg har et kvadrattall minus et kvadrattall, så dette er altså x minus 2 ganger x pluss 2 ved hjelp av konjugatsetningen. Så da betyr det at denne siste brøken her kan skrives som x minus 2 i andre delt på x minus 2 ganger x pluss 2. Og da kan jeg forkorte den ene x minus 2 fra teller og nevner. Da står det en x minus 2 igjen i teller, og jeg har x pluss 2 igjen i nevner. Dermed så denne bruddende brøken her oppe, hvis den skal skrives enklest mulig, så kan den skrives som x minus 2 delt på x pluss 2.